Da har jeg den store gleden av å ønske velkommen til den første sendingen, digitale sendingen fra Macarena. Mitt navn er Adrian Strei, og jeg nytt styremedlem i Mac av i vinter. 50 år, bor i Oslo, gift på 27. året, og har en fortid i Coca-Cola, og innen helse på globalt nivå, med base i Asia, Afrika og Europa. På styremøtet på torsdag så ble vi enige om å starte en digital sending for å holde kommunikasjonen åpen mellom folkene hjemme og folk på arbeid. At det er vi i Mac og ikke de eller oss. Dette er en 100% frivillig sak, så det er ikke noe man må gjøre. Dette er ikke en eksamen. Dette er et åpent tilbud til de som måtte ønske å se på, forsøkt og bygd på klok og varm råskap. Første sendingen handler om å løfte blikket. Enten så kan man grave seg ned, eller så kan man forsøke å se litt utover. Påsken begynner å nærme seg, man sier det er ikke noe skam å grave seg ned. Vi prøver å si her, løft blikket og se utover. I normale omstendigheter så er livet på G. Det er i vater, og de emosjonelle verdiene de går, er ganske flate. Men det kan hende at du fikk noen oppmuntrende ord, at du hadde på deg en pendress, eller at det faktisk skjedde det motsatte når du glemte å hente ungene på trening, så ble det en krangel ut av det. Men alt er greit nok, for det er innenfor en komfortzone, og det er dette folkene er, eller det er det man normalt sett klarer. Men så, hva om det plutselig nye skjer? Det som ikke skal skje, og som har skjedd med Norge, det har skjedd med Mac, det har skjedd med industrien. Plutselig så er det en ekstern faktor som får en innvirkning på livet. Og det er ikke lenger i vater. Det går i bølgedaler. Og en som heter Elisabeth Kubler-Ross lagde noe som heter endringskurven. I utgangspunktet var dette en sorgprosesssak, men så har det blitt mer en omstillingssak til også til å gjelde næringslivet. Og da går man gjennom visse faser. For det første så får man en liten boost på de emosjonelle verdiene. Man går inn i en liten sjokkfase. Så går man inn i en fornektelsesfase før man går over med mer et sinne. Sånn er det ikke. Dette skal ikke være det. Og så går forsovet livet litt i nedoverbakke, hvor man begynner å forhandle, man begynner å fornekte, man begynner å rett og slett med litt amperhet gå inn i noen ting, før man går inn i litt kapitulerer, og kan gå med inn i både frustrasjon, angst, depresjon, før ting begynner å snu, og det begynner å gå opp igjen. Noen kommer seg ikke ut av en depresjon, og det er en sak man ikke ønsker seg kan skje, men noen ganger så skjer det, og det skjer faktisk, og blir mer og mer vanlig, men vi skal ikke ta den diskusjonen her og nå. Men spørsmålet er det mulig å se noe positivt i en nedgangsperiode? Og det er litt grann det som er tanken med den første sendingen, å løfte blikket. Og det er det vi ønsker å se sånn sett. Angela Merkel sa at dette er den største krisen siden verdenskrigene. Og det stemmer det. Det er en krise som har skjedd. Men det skjer også noe positivt i kriser. Hvis du ser hvert tiende år så øker gjennomsnittlig levealder med 2 år. Med unntak i de 10 årene hvor man hadde verdenskrig. Da økte den i snitt med 6,5 år. Og det var 2 årsaker, primære årsaker. Det er dette som kalles meningsintelligens, eller MQ, hvor folk faktisk sto sammen. Man hadde et sammen mål, et felles mål, som man ønsket å gjøre noe med. Under 2. verdenskrigen så var det jo da nazistene, og så vet dere jo veldig godt, som jeg ikke har tenkt å ta i munnen her, rett og slett hva som er tilfellet i disse dager. Det er noe som står utenfor, og som gjør at man har en felles front for å komme tilbake til livet så fort som mulig. Og BQ, det handler faktisk om kroppsintelligens. Og da vet man at kalorier inn, kalorier ut, helse er mer enn som så, fryktelig mye mer enn som så. Men her handler det da om diet. Folk spiste faktisk sunnere, bevegte seg mer. Så man har egentlig 3 faser. Den første fasen handler om dette da, med den fornektelsen, der da sjokket kommer,
og man må klargjøre for en endring. Fase nummer to, som mange er i nå, det er rett og slett denne transaksjonsfasen, rett og slett den mellomfasen. En av hovedkriterien for suksess i sånne perioder, det er rett og slett at man snakker sammen. Og derfor også denne sendingen, at man forsøker å kommunisere, dele litt tanker, ord og litt klokskap, for å komme fortest mulig gjennom. Og den siste fasen, det er rett og slett da det begynner å bygge skal reise seg, vi er tilbake på jobb, og hvordan kan dette skje fortest mulig. Det man ønsker å gjøre, det er at denne mellomfasen skal være så kort som mulig, og at man skal ha en høyst mulig vekst når man har kommet i, når man er klar for neste fase. Det man oppnår i kommunikasjon, at man deler tanker og ideer, ikke bare nå en enveissak som jeg gjør nå, men også en toveissak, så minimerer man fasen, og man minimerer dybden i krisen man egentlig står oppi. Så det er det første, man ønsker å minimere, og man ønsker å maksimere hastigheten på vei tilbake igjen. Og jo mer vi kommuniserer, jo høyere hastighet er vi klar til å sette fart på når tiden kommer. Det var en vis mann som sa, omfavn usikkerheten, så kan du si, ja, for en tull han dere snakker om, men det er ikke bare tull. For jo større gapet er mellom å vite og ikke vite, jo mer kreativ blir man. Dere har hørt dette ordtaket som sier, nøden lærer naken kvinne å spinne, og det ligger noe i det. Når det blåser som verst, så blir man faktisk mer kreativ. Og spesielt også hvis man da løfter blikket. Ikke grav deg ned, ikke se ned i hvor svart hullet er i, men forsøk å løfte blikket. Det er en liten eksersis, men prøv. Vi er tilbake på den komplekse endringen. Og hvis du ser da, mellom den dypeste, the deepest valley, beklager at jeg kommer noen gang inn på engelsk, men med tanke på at jeg har bodd utenfor Norge i litt for mange år, jobbet i 27 land, så er hjernen min innstilt på engelsk. Så det dypeste til det normale. Du husker den normale G, vi lever et vertikal, et liv i vater på det normale. Så er spørsmålet, hva skal til for å komme opp dit igjen? Jo, det er en viss form for kreativitet for å ta seg dit. Men er det faktisk mulig å gjøre noe utover det? Jo, du kan se opp til visjonen. Mack har en visjon som heter «Vi bygger nordnorsk stolthet». Klarer du å løfte blikket utover normalen, men faktisk helt til en visjon, så er du faktisk enda mer kreativ. Man tenker faktisk bedre og mer kreativt. Ikke behøver du bare å sette en visjon med tanke på jobb. Det kan også være en visjon, privat visjon. Det kan være en visjon for helse. Det kan være en visjon for ekteskap. Det kan være en visjon for fotballaget. Men at man rett og slett tenker lenger enn normalt. Og derfor sier vi, kan vi tenke sammen med å løfte blikket og være enda mer kreative sammen? Det er en modell for kompleks endring, og den kalles Knostersmodellen, og det er sikkert mange av dere som har sett den, men la meg bare gjenta den. Det er fem elementer. Tenk Tiril Eckhoff som kommer inn på stående skyting og skal ha full klaff. Hun må ha alle fem rett ned. Man må ha en visjon, altså en plan, tenke videre hvordan fremtiden skal være. Man må ha ferdigheter. Hun må ha øvd på skyting. Du må ha øvd på salgsplanering. Du må ha øvd på å si, jeg elsker deg til kona mi. Til kona di, ikke til kona mi, det er feil. Og så må man ha litt insentiver. Man må feire. Man må ha litt ressurser, og det snakker ikke alltid bare om kroner og øre. Det kan også være på ord og gjerning. Og man må ha en plan for hvordan man skal komme seg der. Så har man da en kompleks endring. Så normalt sett i et bedrift så sier man opp med salg og ned med kost, så øker profiten. Her kan det være at man skal opp av sofaen, mindre inn i magen for å få en bedre helse. Hvis man ikke har en visjon, da kommer man ofte i dette som da kalles en limbofase. Confusion, godt på engelsk, da, at man vet ikke helt. Du kan skyte så hardt du bare vil, men hvis du ikke vet hvor målet står, vel, da bommer du. Og så kan du si, hvis du ikke har ferdighetene, og det er en artig sak vi skal se på en av de senere sendingene, hvis du ikke har ferdigheter, da går du inn, da får du rett og slett angst. Gå på eksamen, ikke har lest, det er vel, nå kan du ikke gå på skolen da, men hvis man ikke leser, da får man angst.
Har man ikke insentiver i et eller annet form for belønningssystem, da får man motstand. Har man ikke ressurser tilgjengelig faktisk for å kunne jobbe for å nå en plan og en visjon, vel, da får du frustrasjon. Og har man ikke planen, vel, da er det en falsk trygghet man forsøker. Da er det bare en drøm og ikke faktisk en realitet dit man ønsker å komme. Liten historie. Lanseringen av Volkswagen i USA, og den at de løftet blikket for hvordan de skulle bli verdens mest solgte bil. De kom inn på det amerikanske markedet i 49. Biler skulle være store, de skulle være firkantede, og de skulle være amerikanske. Og da har du en liten sitronformet bil som skal inn på det markedet, som er liten, og den er lagd av de samme gutta som ødela for Narvik, altså the bad guys. Så kan du si, ble det en suksess? Vel, første året så solgte de to biler, og alle sa, vel, sa vi det ikke. Så kan vi spole noen år fremover, og de gjorde en fantastisk genistrek. De la på en benchmarking, og så skiftet de litt benchmarker. For det første så la de i stand noe som heter thinking small-strategien. Tenk lite. De fremdyrket de egenskapene folk sa var feil. Det var en ting som amerikanere satte mer pris på enn bilen, og det var huset. Og hvis du da kom med den minste bilen, da ble huset ditt større. Og i 65 så passerte de 1 million biler solgt, og jeg tror de landet på 21,5 million biler alt i alt. De slo vel T-Ford på 15 millioner og noe i rett rundt 1970 eller 72, men det var en suksess. De endret måten å tenke på. De la inn dette med tekniske kvaliteter. En Volkswagen bryter aldri ned. Så de så på omgivelsene, de så på amerikanske biler som brøt ned, og bare fremdyrket sin egen spisskompetanse. Samme måte som du kan gjøre i ditt liv, samme måte som du kan gjøre i MAK, eller om du er lærer, du fremdyrker det du er god på. Og som oftest så blir det en suksess, for du har løftet blikket, du har tro på visjonen og jobber utifra og lande hva og hvordan. Så lag din egen visjon, og husk, har du ikke en visjon, vel, da går du inn i en limbofase. Noen helsetips må vi alltid ta med, og da sier vi å sitte, det er den nye formen for å røyke. Så kom deg opp av sofaen og ikke sitt nede. Så løft blikket, kom deg opp. En liten tommefingerregel som er ok å ha med seg i når du er på jobben, eller om du er hjemme. Har du sittet i 20 minutter, så reis deg og gå i 2 minutter. Det er godt for ryggen. Det er godt for blodgjennomstrømningen. Du blir faktisk mer produktiv, og du leverer bedre resultater. Sett et mål per dag på 10,000 steg, så er man bedre rustet til å møte morgendagen. Så da håper jeg at du har fått noen gode ideer. Vi skal komme tilbake i neste sending og snakke om tillit, hvordan bygge tillit, og skal da fortelle en liten historie hvordan jeg brøt ned tillit. Jeg har hatt mange suksesser, men jeg har også hatt noen flauser i livet. Men som man lærer fra, tillot meg å gjøre litt om på logoen og legge inn en alfa-krøll her sånn. Men vi er tilbake igjen snart, og løft blikket. Se videre inn, grav deg ikke ned. Takk skal dere ha.